Velkommen tilbake til en ny video. I dag så spiller vi litt Insane Mode. Eller... Jeg trenger ikke å si det, så sier vi det. I dag så spiller vi litt... litt... Hvorfor klarer jeg ikke å snakke? Bedre map da enn den der drittromskip-mappet. Jeg må sjekke om jeg faktisk har. Ja, jeg følte ikke at jeg trykket ordentlig på startknappen. Og jeg trenger ikke løgen. Fiskestang. Og det er det. Bare hjelm. Har jeg noe å kaste på folk? Ja, egg. Det hjelper jo veldig mye. Og de har bu og sånt da. Ja, da bare stikker jeg i midten da. Mens de står og fighter. Så bare stikker jeg hit. Og hvis jeg hadde feilet der, I would be pretty shit. Come on. Try to get me, liksom. Jeg spiller igjen, altså. Jeg kommer litt til. Hva er det? Penguin hand. You know? Tommy gun. Eller vet du hva? Vi tar og prøver med slime. Slimey, limey, chimey. Kåpa. Jeg vil virkelig ha... Jeg vil virkelig ha daskeball, ass. Herregud, jeg har så litt på daskeball. Daskeball! Jeg kan trenge blocks da. Want to funk, I got the funky stick. Kom an da, kom an, kom an! Slime launcher! Der ja. Gotcha! Og så bare... Løp den der. Boom, åh, shit, der kommer det vel noe. Åh! Ja! Nice! Yay! Nei! Jeg vil ikke ha mer fighting nå! Fader. Oi, jeg har noe på det. Boom, har jeg fått noe? Det er liksom man må stresse i Skywars.
Åh, her. Nei, jeg fikk ikke funkestykken, men ok. Slemmer sjø. Kom an, kom an. Redd meg, redd meg. Redd meg, redd meg. Kom meg opp rett. Rett opp. Au. Bom, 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 bom. Wow! Wow! Jeg har denne her, ok? Den spaden var jo så god! Det var en sånn ett hjerte den, da. Jeg sa det ikke funker stikk. Åh, herregud. Nei, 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 nei! Åh, så klart det! Det er bra å vite at det er glass der. Hvis ikke så hadde jeg holdt ned med en gang. En. Eneste gang. Nice! Wow! Åh, oh, den er bra da! Sånn protekten... Ive! That's pretty good! Boop! Boop! Kom an da, kom an da, kom an da! Daskeballen, og så nokka de meg ut. Kødder du? Det synes jeg er slemt. Lol! Jeg har ikke peiling på hvorfor jeg gjorde det, men jeg bare ødelegget for meg. Wow, det er fordi at mange bare tar noe kisten her, så tar de ikke en dritt. Kom an da. Nå er han etter meg. Jeg vet ikke om han er etter meg eller ikke. Nei. Åh! Åh, jeg er så redd! Hæ? Hvor skjønner du void by tønnjumpa? Jeg har ikke troet noen i en void. Jeg vet ikke. Hvordan jeg gjorde det? Nå er de bare sånn. Sånn. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Now we're good to go. Go! Ha! Nett!
helvete! I hvert fall, tusen takk for at du så på. Husk å legge igjen en like, subscribe, og subscribe og kommenter. Og så ses vi i neste episode. Ha det bra. Vent, hva faen? Jeg bare... Kan jeg ikke gli på den? Og så... Oh, ha det bra.